Hei, mitt navn Jølen Kyrre Nilsen, og jeg arbeider på Universitetet i Stavanger i lærerutdanningen. I denne filmen skal jeg se nærmere på leddsetninger. Vi har sett i andre filmer om setninger, der er en om helsetninger og leddsetninger, og så der er en om helsetninger, at en setning på norsk består minst av et subjekt og et finitt verbal. Vi har også sett at det gjelder ikke for imperativsetninger, men for en ytterligere kommentar om det, så henviser jeg til filmen om helsetninger. Men det at en setning består av et subjekt og et finitt verbal, det gjelder både helsetninger, altså setninger som utgjør en fullstendig grammatisk enhet og som ikke er en del av en annen setning, og en leddsetning. Og en leddsetning er en setning som fungerer som setningsledd, eller del av setningsledd, skal vi se, i en helsetning. Så det første er jo spørsmålet, hvordan kan vi identifisere en leddsetning? Og vi kan gjøre det ved å se på ordstillingen. For en leddsetning har ikke helt den samme ordstillingen som en helsetning. Og vi kan gjøre det ved å se på hvilket ord som innleder setningen vi lurer på. Fordi leddsetninger innledes av subjunksjoner. Dette med ordstilling ser vi for eksempel her. En helsetning vil ha denne ordstillingen, altså forholdet mellom det finitte verbale og setningsadverbialet. Eva spiser alltid frokost. Vi ser at det finitte verbale ved en kommer før setningsadverbialet, altså alltid. Hvis vi gjør denne setningen om til en leddsetning, for eksempel kan vi bruke indirekte tale. Jeg sier at. Og at det er en subjunksjon som da innleder leddsetning. Så da blir det jeg sier at Eva alltid spiser frokost klokken 8. Og da skal vi legge merke til at i leddsetningen så har altså setningsadverbialet flyttet fram foran det finitte verbale. Og det betyr at vi kan sette opp et setningsskjema for leddsetninger. Et sånt setningsskjema ser vi har setningsadverbialet før verbal 1 og verbal 2. Og hvis dere har sett filmen om helsetninger, så vil dere huske at i helsetningene så er det sånn at verbale, der har vi et forfelt, og så kommer verbal 1, og så kommer midtfeltet, så kommer verbal 2, og så kommer sluttfeltet. Og hvis vi hadde holdt disse to setningsskjemaene ved siden av hverandre, så ser vi at her har verbal 1 og verbal 2, de har flyttet helt sammen. Så der er ingen felt mellom verbal 1 og verbal 2, eller mellom det finitte og det infinitte verbale. Og det betyr at setningsadverbialene da altså står før det finitte verbale, og det er derfor vi kaller de for AV-setninger, i motsetning til helsetninger som vi kaller for VA-setninger. Et setningsskjema for leddsetninger, det er egentlig ganske rigid, det er ganske fast, og vi ser at subjunksjonene, de plasserer vi i et slags forbinderfelt, vi analyserer de egentlig ikke sånn sett som en del av leddsetningen, bortsett fra leddsetninger som er adjektiviske, skal vi se på om litt. Så kommer kanskje det vi da må kalle midtfeltet, med subjekt og setningsadverbial, og så kommer verbal 1 og verbal 2, og sluttfeltet, det er for så vidt ganske likt et sluttfelt, organisert på samme måte som sluttfeltet i en helsetning. Et annet kjennetegn ved leddsetninger er at de innledes av subjunksjoner. Subjunksjoner er en type bindeord. Her ser vi eksempler på bruk av subjunksjonen når. Ring meg når du kommer frem. Og så har vi under bildet av denne damen som sitter og trykker på mobilen, så har vi eksempler. Du roper, jeg kommer alltid. Jeg kommer alltid når du roper. Og da har vi bundet de to setningene sammen og med en subjunksjon. Og subjunksjonen er når, og det betyr at leddsetningen starter etter subjunksjonen. Så når du roper er en leddsetning. Det regner, vi går ikke ut. Vi går ikke ut når det regner. Og på samme måte her ser vi at når subjunksjonen som da innleder leddsetningen, og når det regner er en leddsetning.
De skal på hytta, de tar alltid bilen. De tar alltid bilen når de skal på hytta. Og også på mobilen her så ser vi at det er eksempler på leddsetninger med subjunksjonen når. Ring meg når du kommer til Oslo. Jeg henter deg på stasjonen når du kommer tilbake. Det finnes tre grupper subjunksjoner, og dermed tre typer leddsetninger, eller omvendt. Vi kunne også si at det var tre typer leddsetninger, og følgelig tre typer konjunksjoner. Disse ser vi eksempler på her. Han sier at han bor i Bergen. At han bor i Bergen er et eksempel på det som er en nominal leddsetning. Og at, som innleder denne leddsetningen, er en nominal subjunksjon. Jeg tar på meg regntøy fordi det regner. Fordi det regner er leddsetningen. Og det er et eksempel på en adverbial leddsetning, og den innledes av den adverbiale subjunksjonen fordi. Sofie har et marsvin som heter Pelle. Som heter Pelle er en leddsetning, og den innledes av subjunksjonen som er en adjektivisk subjunksjon. Så dette er altså en adjektivisk leddsetning. Så vi ser at vi har nominale leddsetninger, vi har adverbiale leddsetninger, og vi har adjektiviske leddsetninger. Og nå skal jeg se nærmere på hver av disse typene leddsetninger. Nominale leddsetninger kan for eksempel være at han arbeider så mye, er ikke bra. Å spise frukt er viktig. Da er i de eksemplene der så var leddsetningen subjekt i helsetningen. Men en nominal leddsetning kan også være objekt i helsetningen. Alle vet at tante Petra lager byens fineste hatter. At tante Petra lager byens fineste hatter, det er objekt i helsetningen. Alle vet at tante Petra lager byens fineste hatter. Og det ser vi hvis vi bruker setningsspørsmålene som ble gjennomgått i filmen Setningsanalyse. Vi kan spørre, hva vet alle? Og da vil vi finne frem til objektet. De fleste pleier vel å spise litt frukt hver dag på samme måte. Hva pleier de fleste å spise litt frukt hver dag? Problemet er at du aldri hører etter. Spørsmålet er om du egentlig har lyst til å arbeide her. Løsningen kan bli å rive badet. Og her ser vi at leddsetningen har funksjon som predikativ. Og for en videre forklaring på hva predikativ er, så henviser jeg også til filmen Setningsanalyse. De subjunksjonene som innleder nominale leddsetninger, altså som er nominale subjunksjoner, det er at, om, og så noen spørreord. Så har vi adjektiviske leddsetninger. De innledes av subjunksjonen som. Eksempler her er: kjenner du noen som bor i Oslo? Som bor i Oslo er en leddsetning, og som er subjekt i denne leddsetningen. Så her er et eksempel på en leddsetning der vi faktisk er nødt til å analysere med subjunksjon for å få en komplett analyse av leddsetningen. Og det er fordi at som står i stedet for noen. Noen bor i Oslo er lik som. Noen er lik som. Hun har to barn som går i barnehagen. Her ser vi det samme. Som går i barnehagen er leddsetningen. Og som står i stedet for to barn. Og det betyr at vi må analysere med som når vi analyserer leddsetningen. Det siste eksempelet derimot, så er som objekt i leddsetningen. Og da er det faktisk mulig å stryke det. Han har en sykkel som han bruker daglig. Vi kunne like godt sagt han har en sykkel han bruker daglig. Det varierer nok veldig i sånne type setninger om vi kutter eller ikke kutter som. Men vi kan gjøre det. Og da ser vi at som han bruker daglig, eller bare han bruker daglig, er leddsetningen. Og da er han subjekt i leddsetningen, og hva bruker han daglig? Jo, sykkelen. Så det er altså objekt i leddsetningen. De adjektiviske leddsetningene, de har ikke funksjon som et helt eget setningsledd i helsetningen, slik som det var tilfelle med de nominale leddsetningene på den forrige foilen, og sånn som det er tilfelle med de adverbiale leddsetningene som vi skal se på neste foil. Derfor så
kalles de gjerne for leddelsetninger. Og vi ser at hvis vi analyserer setningen, kjenner du noen som bor i Oslo, så ser vi at kjenner er verbale, du er subjektet. Hvem kjenner du? Noen som bor i Oslo. Så vi ser at som bor i Oslo er en del av setningsleddet noen som bor i Oslo. En annen ting som vi skal tenke på med adjektiviske leddsetninger, det er at nettopp fordi at som er så stedenfallet har en referent i helsetningen, så bør det ikke være alt for lang avstand mellom som og referenten. Se på disse eksemplene. Har du sett bildene av barna som vi skal henge opp i dag? Og da må vi jo tenke oss at det er bildene vi skal henge opp, ikke barna. Men vi ser at når vi har litt avstand mellom som og det som står i stedet for, så kan det lett bli misforståelser. På samme måte i den neste setningen. Jeg vil selge en rosa skinnstol kjøpt av min kone som er fryktelig stygg. Og der er det jo også klart at det er sannsynligvis ikke konen som er fryktelig stygg, det er nok skinnstolen. Og da må vi kanskje skrive litt om, slik at det blir tydelig hva det er vi mener. Har du sett bildene av barna? Vi skal henge opp de bildene i dag, for eksempel. Jeg vil selge en rosa skinnstol. Min kone har kjøpt den, og den er fryktelig stygg. Så når vi har å gjøre med somsetninger, er det altså viktig at vi tenker litt på det at ikke det blir for lang avstand mellom som og det som står i stedet for. Adverbiale leddsetninger fungerer som adverbialer i helsetningen. Og da fungerer de som det som kalles for omstendighetsadverbialer. Og for å få en forklaring på hva et adverbial er, altså som setningsfunksjon, og hva som er forskjellen mellom omstendighetsadverbialer og setningsadverbialer, så henviser jeg til filmen Setningsanalyse. Adverbiale subjunksjoner de har et tydelig innhold som forteller om omstendighetene for setningen. Og dermed så kan vi dele de i noen grupper. Vi har de som forteller om tid, sånn som da, i det, mens, når, før, etter at. Vi har de som forteller om årsak eller grunn, sånn som fordi og ettersom. Noen kan fortelle om motsetning eller en slags innrømmelse, sånn som selv om, enda, til tross for at. Eller det kan være snakk om en betingelse, altså hvis, dersom, om, med mindre. En sammenligning, like, han er like snill som søsteren er. Eller for eksempel ikke aldri så lalala som, enn, eller jo desto, jo desto. Jo mer du leser, jo klokere blir du. Så har vi noen som uttrykker hensikt, følge, formål eller resultat. Det kan for eksempel være så, for at eller slik at. Vi ser her at så altså også kan være en subjunksjon. Og for å avgjøre, og så er også en konjunksjon. For å avgjøre hvilken av disse to betydningene som er i spill, så kan vi for eksempel bruke dette med at ordstillingen i helsetninger og leddsetninger er forskjellig. Men vi kan også tenke på det at så, hvis det er en subjunksjon, mer har betydningen derfor. Nei, unnskyld, hvis det er en konjunksjon, mer har betydningen derfor. Men hvis det er en subjunksjon, så har det altså mer betydningen for at eller slik at. Her ser vi en liten tekst om Mossi og et bilde av Mossi og konen. Mossi er 38 år. Han giftet seg med Mari for 2 år siden. De giftet seg i Tyrkia. Maris familie dro til Tyrkia for å delta i bryllupet. Ut fra disse setningene kan vi ta i bruk subjunksjonene. Vi kan for eksempel vise tid. Mossi var 36 år da han og Mari giftet seg. Og her ser vi leddsetningen da han og Mari giftet seg. Den innledes av da som er subjunksjon. Årsak. Mossi og Mari giftet seg i Tyrkia fordi Mossis familie er større enn Maris familie. Her ser vi leddsetningene fordi Mossis familie er større enn Maris familie. Hvis vi bruker slik at, så får vi en følgesetning. De giftet seg i Tyrkia slik at hele familien til Mossi kunne delta i feiringen. Det var altså et resultat av at de giftet seg i Tyrkia.
Betingelse. Hvis de ville ha så mange, så stort bryllup, måtte de gifte seg i Tyrkia. Og en innrømmelse. Ja, selv om Mossi er 38 år nå, ser han mye yngre ut. Eller en sammenligning. Mari har lengre utdanning enn det Mossi har. Så dette var eksempler på nettopp dette med at de adverbiale subjunksjonene har et veldig tydelig innhold. Så skal vi se på plasseringen av de adverbiale leddsetningene i helsetningen. Og vi skal se at de kan stå enten i sluttfeltet, altså til slutt i setningen. Alle elevene reiste seg da rektor kom inn. Da rektor kom inn, kunne også vært i det rektor kom inn. Det er en leddsetning som forteller om et tidspunkt. Vi kan ta denne leddsetningen og flytte den først i helsetningen, fram i forfeltet. Og da får vi denne setningen. Da rektor kom inn, reiste alle elevene seg. Og da ser vi to ting som er viktig å legge merke til. For det første så ser vi at det kommer inn et komma etter leddsetningen. Og for det andre så ser vi at subjektet, alle elevene, må flytte til midtfeltet i helsetningen. Så vi får altså det som er omtalt i filmen om helsetninger som inversjon på grunn av V2-regelen i norsk. Jeg sa at det var to ting som skjedde, og at den første var nettopp dette med komma. Og det er en viktig ting som vi må huske på, at når det står en leddsetning i helsetningens forfelt, så skal det være komma etter den. Og når studenter skriver fagtekster, så er det kanskje vanlig å bruke noen av disse formuleringene. Når det gjelder X, er det viktig å tenke på Y. Og etter denne innledningen, når det gjelder X, skal det være komma. Fordi når det gjelder X, det er en leddsetning. Og det ser vi fordi den innledes av subjunksjon når. Slik jeg ser det, er også en leddsetning som skal ha komma etter seg. Og det er en som-setning faktisk, slik som jeg ser det. Ettersom alle elever skal ivaretas, komma, må en tenke over. Så uansett hvilken type leddsetning det er, så må det være komma hvis etter leddsetningen, hvis den står i helsetningens forfelt. Men spesielt denne formuleringen når det gjelder X, er det viktig å tenke på, eller viktig å ta med noe om Y. Den er mye i bruk når man skriver fagtekster, og da er det viktig å tenke på, eller huske på, at det skal komme etter innledende leddsetning. Så for å oppsummere, så har vi sett at leddsetninger har funksjon som setningsledd, eller del av setningsledd, i en helsetning. Leddsetninger er såkalte AV-setninger, altså de har setningsadverbiale før finittverbal. Leddsetninger innledes av en subjunksjon, og vi har tre typer subjunksjoner, noe som gir oss tre typer leddsetninger, eller som jeg sa, omvendt. Vi har tre typer leddsetninger og tre typer subjunksjoner. Poenget er at det er tre grupper, nominale, adverbiale og adjektiviske. Vi har sett at leddsetninger kan stå først eller til slutt i helsetningen, og at når leddsetningen står først i helsetningen, som den gjør i akkurat denne setningen også, så skal det være komma etter den. Skal vi gjøre noen oppgaver, eller det vil si du skal få gjøre noen oppgaver. I denne oppgaven skal du finne leddsetningen, og så skal du sette inn setningsadverbialet i leddsetningen. Eksempel. Hun spør om vi skal spise middag hjemme i dag. Og hva er leddsetningen her? Jo, det er om vi skal spise middag hjemme i dag. Og da skal dette ikke som står fremst her, det skal plasseres inn i leddsetningen, og da blir resultatet hun spør om vi ikke skal spise middag hjemme i dag. Så da er det bare å stoppe filmen, ta seg litt tid og sitte her og spekulere litt på disse setningene før du går videre og får fasiten eller svaret på neste foil. Så er det neste oppgave. Og nå skal du finne leddsetningen, og så skal du avgjøre hvilken type leddsetning det er. Og igjen så må du stoppe filmen, sånn at du får tid til å gjøre oppgaven, for jeg trykker øyeblikkelig på knappen, og da kommer fasiten inn til høyre for oppgaven. Da er det klart
for siste oppgave, og nå skal du finne leddsetningen og flytte den fram sånn at den står i helsetningens forfelt. Trykk på pauseknappen så du får tid til å studere oppgaven. Svaret kommer på neste foil. Her er svarene. Og igjen vil jeg understreke at når da leddsetningen er flyttet frem, så skal den ha komma etter seg. Ressursene som jeg har brukt i denne filmen er på nivåbøkene A1 og A2 og B1 og B2. Jeg håper filmen har vært til nytte.